jo ellers før, jo. Dette her skjedde ikke i fjor. Hæ? Dette her tror jeg ikke skjedde i fjor. Nå har jeg vært på i 4 uker. Nei, for her bodde jo 3 veldig kristne jenter da. Og så vet jeg. Det er bra dere har meg her. Nei da. Pustet du ikke inn samme lufta, da? 3 kristne, var det en 4 som bodde her, da? Jeg filmet det. Nei, ikke gni deg inn da. Jeg tror ikke å være redd for sekkelen enda, så du er full av sykdommer, Silje. Svimmel. Jeg er klar. Jeg puster i munnen. Lukter en kondom godt fra innsida. Du vil slå av og film.